I dag jeg snart 25 år. Mange av de på min alder har utdanning, hus, unger og så videre, og det kan kanskje for mange se ut som at jeg ikke har gjort noe de siste årene. Men lite vet alle om alt jeg har gjort. Jeg er stolt over meg selv, og glad for at jeg orket å jobbe så hardt de siste årene. For det er jobb. Det er tungt og vanskelig til tider. Men jeg lover at det er så verdt det når du ser all jobbinga fører til noe. Heisan folkens, og hjertelig velkommen til en ny video. I dag er det på tide med en ny Løvetannbarna, og jeg liker jo veldig godt å lage disse videoene. Det er jo tøft, men det er viktig. Kort fortalt er serien Løvetannbarna en videoserie hvor jeg viser barn og unge at til tross for vanskeligheter som ungdom, slash barn, slash ung voksen, så kan man komme seg fint igjennom det, med selvfølgelig skrammer og litt traumer og litt sånne ting. Men jeg vil bare vise dere at det finnes et lys i den tunnelen som virker veldig mørk akkurat nå. Som dere vet så har jeg slitt med psykiske problemer siden jeg var ganske liten, så jeg er ikke den der personen som sier sånn, ja, bare bit denne sammen, bare se, det blir bedre, så da kan du bare klare å leve nå. Man vil jo leve her og nå, så jeg sier ikke at det er så enkelt som det vil ha det til. Gjennom disse historiene her så vil jeg bare fortelle dere at dette her er mennesker som har blitt utsatt for ganske mye, som til tross for det har kommet seg jobb, har til og med fått barn, mann eller kone, og fått hus, og liksom sånn det her som folk mener er, da har du lykkes med livet liksom. Jeg mener jo ikke at man lykkes med livet bare fordi man får til det, men jeg mener at man kommer ut av vonde mønstre, at man opplever nye ting, at man klarer nye ting, at man erobrer verden på en ny måte. Jeg fikk spørsmål for noen dager siden om jeg kunne begynne å ha litt lengre sånne her videoer, og det kan jeg absolutt. Jeg synes det er vanskelig å vite hvor lange videoene blir før jeg er ferdig å klippe dem. Og det er også veldig slitsomt for meg å sitte og lese opp ganske lange mailer. Jeg blir veldig drainet i hodet av å gjøre det, så det er kanskje derfor at videoene ikke blir så veldig lange, men jeg føler jo på en måte at det er ganske bra lengde på dem. 25 minutter, 22 minutter, 24 minutter, 23 minutter, så de er jo relativt lange da. Jeg vil også bare si, som jeg sier i hver video før videoen starter, er at jeg kommer til å skrive trigger warning øverst i hjørnet, sånn at dere vet hva slags type historie som kommer, og et tidspunkt hvor dere kan hoppe til neste historie hvis noe av det jeg snakker om trigger dere. Alle historiene er 100% anonyme også. Hvis det er noen som i det hele tatt nevner navn, så sier jeg heller ikke det navnet. Og hvis dere har lyst til å dele historien deres, så kan dere sende den til meg på mail. Første historie er fra en jente på 18 år. Hei, jeg så nettopp videoen din Løvetannbarna. Jeg synes det er ekstremt bra at du tar opp slike temaer. Jeg er selv et løvetannbarn og vil dele min historie. Jeg vokste opp med skilte foreldre. Mamma er psykisk syk og har bipolare lidelser. Og en far som var voldelig. Jeg ble ofte mishandlet når jeg var hos pappa. Var omtrent der hver dag. Min mor klarte lite og måtte lage mat til både meg selv og henne. Da jeg fylte 6 år flyttet jeg på barnehjem. Og etter ett år der kom en fosterfamilie og tok meg med hjem til dem. Jeg følte meg så heldig. Jeg ble behandlet som dritt, rett og slett. Jeg ble mishandlet der også. Så etter ett år der flyttet jeg til en annen fosterfamilie. Og der bodde jeg i 7 år. Når jeg var rundt 14-15 år gammel, ble jeg diagnostisert med bipolare lidelser, depresjon og angst. Jeg drev med selvskading, og selvskadingen ble veldig ille. Jeg måtte sy mye. Nå bor jeg på institusjon, og flytter snart for meg selv. Jeg har hatt ett år uten selvskading, og det var noe jeg aldri trodde skulle skje. Jeg trodde aldri i livet at jeg skulle bo for meg selv, eller klare å leve. Men livet er veldig bra nå. Og dette er en veldig kort versjon av hennes liv, obviously. Jeg er veldig nysgjerrig på deg, og jeg har veldig lyst til at du skal sende meg hele din historie, om du har lyst til det. Men jeg er veldig stolt av deg. Du har gått gjennom veldig mye greier. Du har gått gjennom utrolig mye som jeg forstår har garantert gitt deg traumer, og jeg er veldig, veldig stolt av deg. Du er 18 år, livet har så vidt begynt, og jeg er så spent på livet ditt, og jeg er så spent på hvordan du kommer til å takle det videre. Jeg heier skikkelig på deg. Takk for at du delte din historie. Neste historie er fra en jente på 20. Hei Nelly. Jeg ønsker å dele min historie slik at de som har vært gjennom noe lignende eller sliter generelt vet at ting vil ordne seg til slutt. Det hele begynte da jeg var 16. Jeg hadde akkurat gjort til slutt med min daværende kjæreste. Jeg sleit mye med depresjon og angst. Vi gikk til BUP for ukentlige samtaler. Skolen var dritt. Jeg ble mobba hver eneste dag.
og jeg følte at de dagene jeg var på BUP var min mulighet til å få fred. Jeg skulle begynne med kjøretimer. Jeg var livredd for å kjøre. Men heldigvis hadde jeg samme kjørelærer som min søster. Mamma og søsteren min sa at han var en flink kjørelærer, ekstremt profesjonell og hyggelig. Det trodde jeg også. Etter et par kjøretimer la jeg merke til at han ble mer og mer rar. Men på det tidspunktet tenkte jeg ikke så mye over det. Jeg hadde ingen venner, ingen å snakke med, da jeg syntes det ble for flaut å snakke med mamma og pappa. Kjørelæreren min ble en person jeg stolte på. Jeg fortalte ganske personlige ting. Blant annet at jeg gikk gjennom et brudd, mobbing og at jeg var ukentlig på BUP. Psykisk sett var det deilig å ha noen å lufte tankene mine til. Jeg følte at for første gang på 5 måneder at jeg hadde en venn i han. Lite visste jeg at månedene fremover skulle han ta over meg. Min kropp var ikke min lenger. Nå begynte kjøretimene mine å inneholde seksuelle overgrep, voldtekter og trakassering. Jeg gikk ifra kjøreskolen med blod rennende nedover beina mine. Jeg klarte ikke si nei. Kroppen min frøs. Jeg visste ikke hva jeg skulle gjøre. Jeg tok bussen hjem. Jeg var skamfull. Smertene var utholdelige. Men jeg tenkte at så lenge jeg kom meg hjem i dusjen, ville ting ordne seg. Det gjorde det ikke. Han voldtok meg 3 ganger. Jeg følte meg så dum. Jeg burde ha skjønt det. Han utnyttet meg. Han misbrukte tilliten min. Fra og med nå var den borte. Men jeg måtte fortsatt gjennomføre kjøretimene, da jeg ikke turte å si ifra til noen. Jeg var redd. Altfor redd. Overgrepene fortsatte. Til jeg fikk lappen da jeg var 18. Ingen visste noen ting. I dag er jeg 20. Jeg fortalte ingen om hendelsen før høsten 2020. Jeg prøvde å ta mitt eget liv. Konstant. Det endte med at jeg ble innlagt på Blakstad. Det var først når jeg var der at jeg sa det til mamma. Jeg vil bare si til alle følgerne dine at blir du utsatt for noe som ikke du syns er greit, så si ifra til hvem som helst. Jeg vet at du føler skam, men det er så viktig å si ifra til noen. Du er overhodet ikke alene. Ting vil bli bedre. Jeg lover. Uff, jeg får så lyst til å bare klemme deg skikkelig, fordi at det å være så ung og så sårbar er veldig vanskelig i seg selv, og så kommer det en voksen person og utnytter deg på den måten. Det er så riktig det hun sier med at hun vet at de som har opplevd det samme går igjennom skam. Og skam er jo den siste følelsen du burde kjenne på. Skam, det er jo absolutt ikke offeret sin feil, men tenk at hun hele tiden valgte å dra for å fullføre den lappen. Tenk om hun hadde sagt ifra hvor annerledes ting kunne vært. Du er utrolig tøff. Takk for at du deler din historie, og jeg vet at historien din kommer til å hjelpe mange. Hei Nelly. Jeg så videoen din om løvetannbarna og tenkte jeg skulle skrive min historie. Jeg bruker som regel aldri å kommentere eller skrive noe til kjente personer, men tenkte å gjøre det nå for å fortelle min historie. Dette blir veldig rotete og langt, men jeg håper det er forståelig. Historien er ikke så lang. Det begynte vel kanskje på barneskolen uten at jeg var helt klar over det da. Vet ikke om jeg kan kalle det mobbing, men ble mye ertet for hvor store ører jeg hadde, og fikk høre dette ganske ofte. Jeg gikk alltid med pannebånd og sov med det i håp om at ørene skulle gå inn. Nei. Da jeg var 10 år fikk jeg diagnosen skoliose, skjev rygg betyr det. Dette synes ikke så mye når jeg først fikk den fordi den var svak. Det var en svak skjevhet, så det gjorde ingenting. Jeg var på kontroll på sykehuset jevnlig for å sjekke om skoliosen hadde blitt verre. På 1,5 år hadde skjevheten økt fra 18 til 56 grader, og jeg måtte opereres. På den tiden gikk jeg i 6. klasse. Folk spurte ofte hvorfor jeg hadde så skjeve ribbein og hvorfor jeg var så rar. Husker spesielt godt en gang noen gutter i klassen hadde bursdagsselskap, og de hadde en lek der de skulle tegne noen, og de andre skulle gjette hva det var. Han ene tegnet en skjev strek som skulle forestille meg. Etter jeg opererte inn titan i 7. klasse fikk jeg etter hvert ganske mye smerter i ryggen, som preget psyken min en del. Jeg har alltid vært veldig tynn, og dette fikk jeg også høre ofte. Hvorfor ser du ut som et skjelett? Har du anoreksi, eller spiser du egentlig? Og så videre. Dette og alle kommentarene fra andre folk, og det
at jeg så å si hatet meg selv gjorde at jeg begynte å selvskade, fordi det var min måte å få kontroll, og jeg kunne bestemme min smerte på min måte. Dette holdt vel på i rundt ett år før jeg fikk hjelp. Det ble avvist av BUP flere ganger, men heldigvis sto fastlegen min på sitt og forlangte at jeg fikk komme inn. Til slutt fikk jeg det, men jeg likte ikke psykologen min i det hele tatt, og han var ikke mye til hjelp. Jeg fikk ny psykolog, og hun var kjempegrei og hjalp meg en del. Da jeg var 14 fikk jeg en kjæreste som jeg trodde var bra, og jeg var stupforelsket. Men han var veldig manipulerende og kontrollerende. Vi hadde et langdistanseforhold, men han var ofte på besøk da han kom fra samme by. Vi måtte facetime hver dag, ellers så ble han sur. Og jeg måtte gjøre ting med kroppen min som jeg ikke ville. Jeg måtte fortelle hvem jeg hadde vært med, og om jeg hadde pratet med noen gutter. Han ble sur om jeg var med andre, og sa mye stygt til meg, og kunne bli ekstremt sur. Når han var på besøk, så fikk jeg ikke snakke med vennene hans, og han slo meg en gang fordi jeg pratet med en annen gutt. Dette skjedde i rundt 1,5 år. Til slutt, etter å ha prøvd mange ganger, kom jeg meg endelig ut av forholdet. Mens jeg var sammen med han, ble jeg akutt innlagt på psykiatrien, og ble der en uke fordi jeg hadde tanker og ønsker om å ta livet mitt. Jeg hatet virkelig meg selv og ville bare bort. En stund etter tvangsinnleggelsen ble jeg lagt inn på døgnavdelingen for unge. Jeg ble proppa full av medisiner og fikk diagnosen angst, depresjon og suicidal. Alle kommentarene fra andre, smertene i ryggen og eksen gjorde at jeg ble helt psykisk nedbrutt og ikke ønsket å leve lenger. Jeg var innlagt på døgnavdelingen i 6 måneder, og jeg tror disse 6 månedene gjorde at jeg har det så bra som jeg har det i dag. Jeg fikk utrolig god hjelp og hadde ansatte rundt meg som alltid var der slik at jeg skulle føle meg bedre. Vi har mye arr etter selvskadingen, men det er en del av min historie. Jeg er nå i dag snart 3 år skadefri. Det jeg vil få fram med min historie er vel det at uansett hvor langt nede du er, så blir det bedre til slutt. Jeg hatet å høre folk si det, fordi jeg kunne ikke forstå hvordan jeg skulle få det bedre da alt jeg ville var å dø. Men det blir bedre, tro meg. I dag har jeg det bedre enn jeg noen gang har hatt det. Jeg har flyttet ut av byen jeg kommer fra sammen med en fantastisk samboer og går siste året som lærling. De dårlige dagene kommer fortsatt av og til, men ikke langt på nær som sånn jeg hadde det. Åh, jeg får tårer i øynene. For en fin person du er. Og dårlige dager kommer som regel oftere for de som har gått gjennom traumatiske opplevelser, men det går bra. Det går bra å ha dårlige dager, og det er helt lov å ha dårlige dager. Og jeg likte ikke når folk sa at det blir bedre. Når man ikke selv klarer å se at det blir bedre, så tror man jo ikke på det. Det er jo en grunn til at man klarer å grave seg dypere ned. Det er fordi man ikke ser en annen utvei enn det. De som mobber aner ikke hvor mye impact det gjør på andre mennesker. Jeg er medlem i flere grupper på Facebook hvor det er voksne damer som skriver at de ble mobba på ungdomsskolen og fremdeles ikke klarer å leve et ok liv, liksom. Så de som mobber, det er de som burde få hjelp. Rett og slett, men tusen hjertelig takk for at du delte din historie. Fine, flotte deg. Jeg heier så mye på deg, og jeg er veldig stolt av deg. Det er ganske mange som er veldig unge som skriver. Alt fra 11 til 16 år, som er, som de skriver det, midt oppi det nå. Og føler bare for å skrive historien sin, selv om de på en måte ikke er ute av det. Jeg har også fått spørsmål fra dere om jeg kan begynne å ta med de historiene også. Fordi det kan være godt for de som også sitter i det nå. Jeg er jo veldig redd for at det skal trigge, at det er lettere å tenke at nå kan jeg kjenne skikkelig på dritten, fordi han er også i dritten. Fordi jeg vet hvor mye jeg speiler meg selv i andres følelser. Det er derfor jeg har vært veldig forsiktig med å ikke ta med sånne historier, fordi for det første så er ikke det utgangspunktet i serien heller, men mer at man er litt voksen, og man har på en måte fått et perspektiv på livet, og det er lettere å hjelpe andre når man er ute av det. Men samtidig så tenker jeg jo også at det kan være godt å høre at hei, vi er flere som sitter i det akkurat nå. For det er mange. Det er mange som skriver om det som skjer akkurat nå. Men jeg tenker at det er ikke noe som jeg har lyst til å ha en del i Løvetannbarna, fordi jeg vil at når dere ser på Løvetannbarna, så kommer alle historiene til å ende bra, hvis du skjønner hva jeg mener. Men at jeg starter en annen serie, hvor jeg leser opp deres historier, kanskje kommer mine egne tips, erfaringer, men jeg har ikke en
jeg har ikke en utdannelse, jeg ikke noen psykolog, så mine ord blir også veldig vage. De blir ikke så hjelpsomme, kanskje. Men jeg vet ikke om det kan være hjelpsomt for dere, ungdom og barn, som ser også på denne serien her. Kan dere ikke gi meg en lyd i kommentarfeltet og fortelle meg hva dere tenker? Så skal jeg prøve å tenke på et slags konsept jeg kan gjøre ut av det. Hei! Jeg har lyst til å dele min litt rotete historie. Jeg har virkelig kjempet for å få det bedre. På et tidspunkt trodde jeg aldri at det ville bli bra igjen. Jeg var sikker på at jeg ville bli ung ufør, og om jeg i det hele tatt kom til å være her på denne jord. Jeg kan ikke ta med alt, for det veldig mye, men jeg skal prøve å få med en del. Jeg har 2 eldre søsken og 1 yngre søster. Den ene broren min har funksjonshemning og hjerneskade, som har gjort til at han har krevd masse opp gjennom årene. Min andre bror hadde problemer med skolen og havna ofte i trøbbel. Og når han var rundt 18, fikk han kreft. Det var lite igjen til meg. Jeg måtte klare meg selv. Mamma og pappa gikk ifra hverandre. Det var starten på en turbulent tid. Jeg fikk ny stemor, og dette var virkelig stemor fra helvete. Hun var ikke noe grei med meg, og hadde en veldig merkelig og ugrei måte å oppdra barna sine på. Det var kjefting og mye styr. Det endte ofte opp med at jeg måtte roe meg ned, passe på og følge opp hennes barn. Jeg var bare 11. Jeg var preget av alt som skjedde rundt meg. Jeg var sliten. Skolen var også vanskelig. Krangler med veninner, mobbing og vanskeligheter med skolearbeid. Jeg kvidde meg til å gå på skolen, og jeg kvidde meg til å komme hjem. Eneste friplassen min var når jeg gikk til og fra skolen, så lenge jeg ikke ble plaget på veien. Uff, lille venn. Min daværende stemor flyttet inn og ut hos oss. Hun og pappa kranglet masse. Det var kaos. Pappa reiste masse på jobb denne perioden. Og den perioden min daværende stemor ikke bodde hos oss, var det jeg som fikk ansvar for alt hjemme. Jeg fikk en sum penger, og så reiste pappa bare. Og kunne være vekke i en måned eller to. Vi bor på en gård med sauer, hester og hunder. Jeg måtte passe på alt. Som 13-åring måtte jeg stå opp tidlig. Gå i låven og stallen og fôre dyr. Så måtte jeg hjem, dusje og så gå til skolen. Uff, etter skolen var det rett hjem og fôre. Så lage middag, så fôre igjen på kvelden. Jeg hadde ingen ledig tid til venner eller lekser. Pappa hadde veldig ustabilt humør. Jeg følte at om ikke ting var bra nok til han kom hjem, ble han veldig sur. Han så bare alt jeg ikke gjorde, og lite av de tingene jeg hadde gjort. Han kunne også bli truende om han ble veldig sint. Jeg var redd. Ungdomsskolen var også ganske turbulent. Når jeg var på skolen, gjorde jeg som oftest sånn jeg ville. Jeg gikk ut og inn av timen. Jeg gjorde lite skolearbeid. Med denne holdningen ble jeg endelig sett og fanget opp av de voksne rundt meg. De skjønte at det var noe galt, men klarte ikke helt å skjønne hva. De prøvde å hjelpe meg, men jeg var vanskelig å skjønne. I denne perioden begynte jeg med selvskading. Ting var mildt sagt kaos. Jeg trivdes ingen plass. Jeg hatet meg selv så intenst. På dette tidspunktet var det ingen som så eller skjønte hvor syk jeg faktisk var. Jeg så det heller ikke selv. På barneskolen begynte jeg å se ting som ikke var der. Den gangen var jeg sikker på at dette var ekte, og det gikk veldig mange år før jeg skjønte at det ikke var ekte. Jeg opplevde ofte at en mann gikk etter meg når jeg gikk alene. Denne mannen skulle vise seg ofte. Jeg ble paranoid og redd, men fortalte det ikke til noen. Jeg hadde et håp om at ting skulle bli bedre når jeg skulle starte på videregående. Men dessverre viste det seg at dette også skulle bli noen vanskelige år. Jeg kommer ikke til å gå særlig inn på de årene, for da blir dette alt for langt. Men det var preget av mye mobbing, utestenging og generelt dårlig psyke. Tingene jeg så og hørte som ingen andre så og hørte, ble verre denne perioden. Men igjen, jeg fortalte det ikke til noen. 2018 var nok mitt verste år. Jeg var så preget av mitt sykdomsbilde. Angst, panikk, depresjon og stemmer var en del av hverdagen. Jeg var uten jobb og hadde ingenting å gå til. I mai i dette året ble jeg innlagt i psykiatrien for første gang. Dette på grunn av stor suicidal fare. Jeg ble ikke så veldig lenge, men fikk tid til å komme meg på beina igjen. Likevel var ting mildt sagt jævlig. Jeg var skikkelig dårlig. I oktober samme år ble jeg innlagt på sykehus etter selvmordsforsøk. Jeg var så sliten. Alt jeg ville var bare å dø. Det føltes som om det aldri nok en gang ville bli bra. Alt var svart. Ingenting gikk min vei. Problemet var vel at jeg ikke hadde tro på at det blir bra noen gang. Og jeg visste i hvert fall ikke hvordan jeg skulle gå fram eller hva jeg skulle gjøre for å få det bedre. På slutten av dette året begynte jeg i tiltak gjennom NAV. Dette viste seg å være så viktig for meg.
Jeg startet på en gård. Her kom jeg inn I et fellesskap samtidig som jeg fikk være sammen med dyr, være med på byggeting og masse, masse mer. Hun som driver dette utdannet sykepleier med masse videreutdanninger om erfaringer innen psykisk helse. Hun ble en viktig støttespiller for meg de neste årene. Dette nå 2,5 år siden. Fy flate for noen år det har vært. Jeg har vært flere tilfeller innlagt I psykiatrien og blitt værende der I måneder. Jeg har jobbet så hardt, og jeg har hatt den beste støtten jeg kunne tenke meg både I form av min bestevenninne, men også de som jobber på gården. Lederen vår skulle vise seg å være så viktig for meg. Hun har veiledet meg og hjulpet meg til å finne løsninger. Jeg hadde lært, gått på trynet, lært enda mer, mestret og nådd mange av mine mål. Jeg har gått I terapi I mange år nå, og går fortsatt. Men ting så annerledes nå. Jeg jobber fortsatt meg gjennom noen traumer som jeg har opplevd. Jeg har livsgnist. Jeg har lyst til å utvikle meg, både psykisk, men også I forhold til arbeid. Jeg har ikke vært innlagt på over 1 år. Og det ikke en gang jeg har tenkt at det burde være det. Jeg har heller ikke skadet meg siden før sist innleggelse. Og det beste av alt, jeg I arbeidstrening I hjemmesykepleien og har planer om å gå sykepleien. Jeg skal også søke sommerjobb der jeg nå I arbeidstrening. Jeg på vei inn I arbeidslivet igjen. Tenk at jeg skulle klare det. I dag jeg snart 25 år. Mange av de på min alder har utdanning, hus, unger og så videre, og det kan kanskje for mange se ut som at jeg ikke har gjort noe de siste årene. Men lite vet alle om alt jeg har gjort. Jeg stolt over meg selv, og glad for at jeg orket å jobbe så hardt de siste årene. For det jobb. Det tungt og vanskelig til tider. Men jeg lover at det så verdt det når du ser all jobbinga fører til noe. Selvfølgelig har jeg mine ting enda, og det trolig noe jeg må leve med for resten av livet. Men I kombinasjon av god mestringsstrategier og medisinering fungerer jeg bedre I hverdagen enn noen gang tidligere. Jeg synes det viktig å få fram at man kan klare seg veldig bra selv om man opplever eller har opplevd stemmer og hallucinasjoner. Unnskyld. Ja, jeg trenger per dags dato medisinering for å forebygge, men det betyr ikke at jeg ikke fungerer I hverdagen. Min oppfordring til alle som sliter å skaffe seg hjelp. Finn noen som du kan bygge en trygg relasjon med, og finn din indre styrke. Det blir bedre, selv om det kan være skikkelig tøft på veien. Jeg kom over en liten tekst på Instagram, hvor det bare sto «Tenk at du enda ikke har møtt de menneskene som kommer til å forandre livet ditt». Og det en veldig sannhet I det. Hun her brukte flere år, men plutselig dukket det opp en dame som hjalp henne. Det gjorde det jo for meg og med min fosterfamilie. Alt var bare tragisk og svart og mørkt, og jeg så ingenting, og jeg ville ikke. Og så endte de opp med å redde livet mitt. Og jeg har en veldig stor tro på at det finnes en eller flere sånne personer for alle, da. Man må bare velge å leve livet. Og så skjer det, før eller siden. Og jeg vil bare si før jeg avslutter at dere kjempetøffe. Dere som velger å skrive historier til meg. Jeg ser jo hvem dere Og bare det veldig tøft, for man føler man exposer seg selv. Man skriver sine såreste hemmeligheter, og så bare sender man det på en e-post til en random person man aldri har snakket med. Jeg veldig stolt over dere. Takk for at dere velger å dele disse historiene. Det gjør at vi redder liv sammen. Dere forteller meg, og jeg forteller videre til en større gruppe mennesker. Så takk for det. Takk for at dere gir meg tilliten til det. Jeg håper dere likte videoen. Hvis dere gjorde det, husk å gi den en tommel opp. Og så snakkes vi I neste video. Ha det bra!